المانجا. Vi konstruerer nye mengder via eksisterende. Det kalles delmengder. Vi trenger delmengder for eksempel å beskrive løsningsmengder og tallmengder. La oss definere en delmengde. La M være en vilkårlig mengde. En delmengde N er en delmengde av M, dersom et hvert element i N også er med i M. Matematisk så skriver vi på denne måten her med dette symbolet. Så hvis vi har en stor delmengde M og en litt mindre delmengde N, så visualiserer vi definisjonen på denne måten, så N er her en delmengde av M. Eksempel på delmengder. 3 og 6 er en delmengde av mengden 3, 6, 7 og 9. Mengden x er en delmengde av mengden x, y og z. Og den tomme mengde er en delmengde av enhver mengde. Legg merke til det, litt rar egenskap. Og enhver, for alle delmengder, så er altså enhver mengde delmengde av seg selv. Det er også en spesiell egenskap som er verdt å notere seg. La oss se på en liten kommentar. Delmengde er å bruke logiske utsagn. Det skal vi gjøre nå snart. Og vi bruker restriksjoner for å beskrive delmengder. Så eksempel på delmengde kan være, la oss starte med da M lik 3, 6, 7 og 9. Og N er da en delmengde der et hvert element av X i M, slik at X er mindre enn 5. Altså her er N en delmengde av M. Det kan vi skrive på følgende litt mer kompakte måte, at N er da X element i M, er også en strek, X mindre enn 5. Så da har vi skrevet det litt mer matematisk. La oss se litt nærmere på dette. Vi skriver opp igjen det samme en gang til, men prøver å forklare ledd for ledd. Det første leddet bruker vi å si alle element i X fra M. Den streken der er en slik at strek. Og til slutt så har vi et logisk utsagn som x må oppfylle, i dette tilfellet x mindre enn 5. Så, konklusjon. Hvis vi beskriver en delmengde m som er på denne måten her, matematisk, og med ord så sier vi n er en delmengde av m, og n er altså alle elementer fra m, slik at et logisk utsagn er oppfylt, i dette tilfellet x mindre enn 5. Definisjon og konstruksjon av delmengder via logiske utsagn. La M være en vilkårlig mengde. La X i M være et vilkårlig element i M. La P av X være et logisk utsagn om elementet X. Da ser vi at N er da mengden av X i M, slik at P av X, et logisk utsagn, er oppfylt. Klammer parentes slutt. Så la oss se på eksempler. Konstruksjon av delmengder via logiske utsagn. Og vi tar utgangspunkt i dette som et eksempel. Mengden helt øverst til høyre her, nemlig 3, 6, 7 og 9. Det er da det konkrete eksempelet vi ser på. Da ser vi at N1 er altså en delmengde av M, som er altså alle X i M, slik at X lik 3 eller X lik 6. Og det kan vi skrive på en litt mer kompakt måte, nemlig vi har utsagnet her da, den logiske utsagnet her nå, og det kan vi skrive på en litt mer kompakt måte, nemlig 3 og 6. Neste. N2 er også en delmengde av M. Det er altså N2 er mengden, altså alle X i M, slik at X er mindre enn 5. Og det er jo bare mengden 3 som oppfyller den logiske utsagnet, som oppfyller den restriksjonen. Delmengde N3 er alle x i M, slik at x i andre er større eller lik 8. Og hvis vi nå kvadrerer tallene, 3 i andre er jo 9, så den er grei. 6 i andre er 36, 7 i andre er 49, og 9 i andre er 81. Så det betyr at alle elementene, hele M selv, oppfyller disse. Så da er altså N3 faktisk lik mengden M selv. Det er også mulig. Så N4
Det er alle x i m slik at x er mindre lik 0, eller x er større eller lik 10. Og hvis vi nå ser hva m er øverst helt til høyre, så ser vi at det er ingen som oppfyller det, ingen element x som oppfyller det, med andre ord, den tomme mengde. Konklusjon. Delmengder, da bruker vi å konstruere nye mengder via eksisterende. Og da skriver det sånn, n er en delmengde av m. Og n her er altså delmengden, og det visualiserer vi med en ellipse, og m-en er mengden, og vi har en delmengde n, sånn som dette. Delmengden oppfyller også logiske utsagn, så vi kan skrive en delmengde på denne måten, n, x element i m, slik at p av x, der p av x er altså et logisk utsagn. P av x er det logiske utsagnet. Så kan vi altså, vi bruker altså restriksjoner for å beskrive delmengder. Så restriksjonen i dette tilfellet er det logiske utsagnet p av x. Så delmengder trenger vi for eksempel for å beskrive løsningsmengder og også tallmengder.